Ja, nå sitter jeg i en garasje hvor det er mye flott utstyr. Her sitter jeg på en 1928-modell Harley-Davidson motorsykkel med sidevogn. Der har vi en til av samme sorten uten sidevogn. Og når du har mye fint utstyr i garasjen, det være seg motorsykler, biler, verktøy, utstyr, så gjelder det å holde det tørt. Hold det tørt i garasjen, da vil ting holde seg godt mye lenger, og motorsykkelen din vil kanskje vare 100 år, sånn som denne her. Skal du holde det tørt, da er det en luftavfukter som er tingen, og jeg vil absolutt anbefale en luftavfukter av typen sorpsjonsavfukter, en som blåser fuktigheten ut gjennom veggen og ut. Jeg skal vise deg her, dette her er Arida Pro S19 Wifi. Den suger luft inn fra baksiden her, gjennom avfukteren, blåser den tørre lufta ut her i rommet, så det blir tørt i garasjen. Fuktigheten tar den vekk fra lufta, og det blir blåst gjennom denne grå slangen her, ut på baksiden og ut gjennom veggen, ut i fri luft. Da vil du få det tørt i garasjen, og du vil kunne ta vare på alt som er av motorsykler, biler og sånne ting. Ta en liten titt rundt her, så ser du at her er det litt å ta vare på. Thank you.